Hei og hjertelig velkommen til Et ord fra Jerusalem, programmet fra Internasjonale Kristne Ambassade Jerusalem. Mitt navn det er Dag Øyvind Juliussen, og jeg sier følg med det neste kvarteret. I overgangen juni-juli arrangerte den kristne ambassade sin årlige sommerkonferanse i Gimlehallen, Kristiansand. Det har blitt sagt at dette er den beste sommerkonferansen som vi noensinne har arrangert. Her var det barnemøter med barneevangelist Jarle Valdemar, aktiviteter og møter for ungdommer, og seminar og undervisning på dagtid, samt lovprisningsmøte og forkynnelse fra Guds ord på kveldsarrangementene. I dagens program skal du få høre et utdrag av en tale som ble holdt av Nitzana Darshan Leitner. Hun er leder av Shurat Hadin, eller Israel Law Center, som er et firma som består av advokater som går etter terroristene i rettsapparatet, både i Amerika og i Europa. Det var denne organisasjonen som i realiteten satte en stopper for Gaza-konvoien, eller Gaza-flottiljan, i 2011. Følg med. Hun ble tolket av Erik Jensen. Good morning. God morgen. I came here from the Middle East, Jeg har da kommet hit fra Midtøsten, a place where the fires are burning, et sted der ilden på mange måter brenner. a region of the world where the Arab nations are in constant revolt against their governments and against each other. Det er et sted der regjeringene og de forskjellige landene står imot hverandre, i motsetning både til seg selv og til hverandre. This lack of stability and violence are increasing, and the only thing that unifies these people is their hatred against the Jewish state. Denne motstanden, dette ustabile klimaet som er der nede, dette er økende, tiltagende hele tiden. Det eneste som forener alle disse krefter som arbeider her nede, det er deres motstand imot Israel og det landet. That was very long. It was yours too. I heard that translating takes double the time, so maybe I'll just say any other sentence. Jeg har forstått det slik at med tolkning så blir det dobbelt så langt, så kanskje jeg skal bare ta annenhver setning i stedet. The stories coming out from the Middle East are painted in a very dark and black reality. Det man hører av historier fra Midtøsten er ofte farget av veldig mørke farger og en vanskelig realitet og virkelighet. In Lebanon, Hezbollah assassinated the president and politically controls the entire Lebanon. Hezbollah i Libanon kontrollerer hele det landet. They fire missiles from South Lebanon into Israel. Man skyter missiler fra sydlige deler i Libanon og inn over Israel. In Egypt, the extremist black Muslim Brotherhood took over the government. I Egypt så er det sånn at det muslimske brorskapet, det svarte brorskapet, har tatt over regjeringen og Stortinget der. In Syria, massacres continue while the United Nations and the US stand idly by. Og i Syria så ser man hvordan vanskelighetene fortsetter der sånn, og hvordan både FN og USA står ganske passive på siden, eller handlingsløse i forhold. In Iraq and Afghanistan, the terror organizations are regaining control. Og i Irak og Afghanistan så ser man hvordan disse organisasjonene på nytt tar over makten. Iran, of course, the US continue with this helpless dialogue to stop the nuclear program, while it's very clear that Iran has no intention of ever terminating. Og i Iran så ser man hvordan denne håpløse dialogen med amerikanerne bare fortsetter, der man ikke er i stand til å kunne stanse disse forskningene og videreutviklingen av atomprogrammet deres. In Gaza, every day, missiles are fired towards Israel. Og fra Gaza skytes det missiler hver eneste dag inn i Israel. And in Ramallah,
they are planning a third intifada. Og i Ramallah så planlegger man en intifada. The Western governments have no answers to these challenges. Vestlige regjeringer har ikke noe svar på disse utfordringene. The military leaders have no response which will appropriately resolve these problems. Og de militære regimene og lederne rundt omkring, de har heller ingen måte som de på en korrekt måte eller tilsvarende måte er i stand til å korrigere disse problemene. There is no choice then but for the private sector, Slik at det finnes ikke andre alternativ annet enn for den private sektor. for private individuals, for private organizations to take a role in this fight. Det vil si at både individer og organisasjoner, privateide slike, engasjerer seg på forskjellige måter i denne kampen. My name is Nitzana Darshan-Leitner. I am a director of a civil rights organization in Israel called Shurat Hadin, Israel Law Center. Hun er da leder for denne israelske advokatforeningen. In the beginning of the Intifada, in the year of 2000, when every day we got another suicide bomber blowing up our buses and cafes, I begynnelsen av intifada, når vi hadde daglig nesten sagt mennesker som kom inn som selvmordsbombere, som sprengte seg selv både på busser og på offentlige steder, we thought to launch our own weapon against the terrorists. da tenkte vi at her må vi lansere vårt eget våpen imot disse terroristene. We decided to use the legal system and the courts around the world to fight back against the terror organizations and their financial patrons. Vi bestemte oss for å begynne å bruke lovsystemene, de juridiske linjene rundt omkring og rettsinstansene rundt omkring for å bekjempe dette på en annen måte. Stopping the funding to the terror organizations Ved at vi stanser finansieringen til disse organisasjonene, and bankrupting them one lawsuit at a time. og ved at vi driver de til konkurs en rettssak av gangen. We filed lawsuits against banks that provide financial services to terror organizations. Så vi har gått til sak mot banker, mot forskjellige organisasjoner. A lawsuit against the Arab Bank, which is the biggest bank in the Arab world, Vi har en sak nå gående mot den arabiske bank, som er den største banken i den arabiske verden, which gave money to the families of the suicide bombers after they carried out the suicide bombing. For disse var med og finansierte eller ga penger til de familiene som sto igjen etter en selvmordsbomber, etter vedkommende hadde utført dåden. We filed lawsuit against National Westminster in London and Credit Lyonnais in France. What are those? There are banks. Ja, vi hadde også national. andre banker fra London og en i Frankrike, der vi hadde lignende saker der. For providing financial services to Islamic charities that raise funds for Hamas. Disse bankene de ga også økonomisk støtte til trening innenfor Hamas. We filed lawsuit against UBS Vi gikk imot noe som heter UBS, for providing cash money to outlaw regimes like Iran, fordi at de ga penger til disse lovløse regimene i Iran, knowing that Iran will use this money and give it to the Hamas to carry out attacks in Israel. fordi vi visste at Iran igjen ga disse pengene tilbake til Hamas for å utføre angrep i Israel. We filed a lawsuit against Lebanese Canadian Bank Vi hadde en sak imot en libanesisk-kanadisk bank, for providing financial services to Hezbollah in Lebanon. fordi at de ga økonomisk støtte til Hizbollah i Libanon. And in addition to this, we filed a lawsuit against the correspondent American Bank of Lebanese Og vi Canadian også Bank, anla sak mot en korresponderende bank i USA som også støttet det samme which prosjektet. facilitated all these dollar transactions. For det var disse som tilrettela alle disse pengebevegelsene. American Express Bank. Det var amerikanske American Express-banken. All these banks filed lawsuits to dismiss the cases. Alle disse bankene de gikk til motsøksmål for å få avvist disse sakene som vi hadde mot dem. But some of them had to freeze hundreds of millions of dollars in the United States Men as det- a result of these cases. Men det førte til at de måtte fryse finansieringen i sine banker over lang tid fordi at disse var pågående saker.
They tried everything to stop these cases, Man gjorde alt man kunne for å stanse disse sakene. but the court allowed them to keep going. Men domstolene tillot dem å fortsette. We will take these cases against the banks until the end because we can win the cases. Vi kommer til å opprettholde disse sakene mot bankene, for vi vet og vi tror at vi kan faktisk vinne frem i alle disse sakene. We're doing it because we owe it to the terror victims. Excuse me? We do it because... We owe it to the terror victims. Ja. Okay. Vi føler at vi gjør dette, for vi skylder disse terrorofrene å stå fast ved våre saker. And let me tell you about one of them. La meg fortelle deg om en av sakene. Hannah Nachenberg Hannah Nattenberg. is a young woman from New York who lives in Israel Ung kvinne som bor i Israel. that in From New August 2001 decided to take her family to eat pizza in the Sbarro pizza place in Jerusalem. Hun tok med sin familie for å spise pizza i 2001 i Jerusalem en plass. Shortly after she entered the restaurant, Kort etter hun går inn i restauranten, a suicide bomber from the Hamas wearing explosive vests så kommer det en selvmordsbomber fra Hamas som har med seg en vest med eksplosiver i. entered the restaurant and blew himself up. Han kommer inn i restauranten og sprenger seg selv i luften. The same cell that is responsible for this suicide bombing Den samme gruppen som var ansvarlig for denne selvmordsbombingen was the one who blew up the Moment Cafe a while before, var de som hadde sendt en selvmordsbomber inn i en annen kafé Killing- tidligere aiding people. og skadet 80 mennesker. Drepte 80 mennesker. And the one that we blow up the Hebrew University cafeteria a while later Og det var de også som senere sto bak denne bombingen i det hebraiske universitetet noe senere. ending up with the death of 7 young students. Og der drepte 7 unge studenter. Hannah Nachenberg did not get killed in the attack. Denne kvinnen ble ikke drept i dette angrepet. A metal pin entered her head and lied in her brain. Men hun fikk en metallbit som gikk inn i hodet hennes og berørte hjernen. She went into irreversible coma. Hun kom inn i en komatilstand som man ikke kommer ut av igjen. She was hospitalized in Adassa Hospital in Jerusalem. Hun ble lagt inn på et sykehus i Jerusalem. And after many months, when the doctors saw that there was no improvement in her Men situation, etter flere måneder der man ikke så noen forbedring hos hennes situasjon, she was moved to a medical center in Israel. så ble hun flyttet over til et medisinsk senter i Israel. She's staying there until this day. Der har hun blitt værende til nå. Every day, her parents come to the hospital, sit near her bed, and pray. Hver dag kommer hennes foreldre til sykehuset, sitter ved hennes sykeseng, og de er i bønn. Du hørte her et utdrag av en tale som ble holdt av Nitzana Dashan Leitner, som er leder av Shurat Hadin, eller Israel Law Center, i det hun talte på sommerkonferansen til den kristne ambassaden tidligere i år. Hun ble tolket av Erik Jensen. Dersom du ønsker mer informasjon om den kristne ambassaden, eller bli medlem i vårt arbeide og gjøre våre muskler og våre muligheter større, så kan du gå inn på vår webside icej.no. Der kan du lese mer om arbeidet vårt, du kan melde deg inn, du kan se våre TV-program når det måtte passe deg, lese kommentarartikler og undervisning. Hjertelig velkommen med som en støttepartner og en som står med sammen med det jødiske folket og nasjonen Israel. Gud velsigne deg. Du har lyttet til et ord fra Jerusalem, programmet fra Internasjonale Kristne Ambassade Jerusalem. Jeg heter Dag Øyvind Juliussen, og jeg er tilbake igjen om en uke. Enn så lenge, ha det riktig godt, og Gud velsigne deg.